Hallo, hallo folkens, og velkommen tilbake til The Long Dark. Det her er episode 5, om vi skal videre innover her, og så plukke opp den. Nei. Sånn, ja. Sånn tar jeg. Og så legger jeg bort den. Er det mulig, ja? Så legger jeg den fra meg. What? Oh, der zoomer jeg, ja. Nice. Nå lærer vi jo masse nytt her, da. What the fuck? Så tar vi bort den. Nei, ikke så. Plukk opp der, vet du. Faen, faen, til ute. Er det mulig? Brukte masse tid bare på det der. Så, vi må bare ta oss og tenner den da. Og så skal vi gå ned. Det gruer jeg meg litt til, for det er litt så skummelt. Skummelt ned her. Hallo? Oh, den kan jo være nede her, vet du, den jævla ulven. Oh, det er så mye skumle lyder her. Oh, jeg hater sånne trange ganger. Noe jævlig. Her er det bare YOLO, vet du. Her er det bare... Faran, er det mer, da? Hallo? Fy faen, det er jo kjempeskummelt her. Her er det mer. Det er enda en patron da. Nice. Målet i dag er å få komme oss tilbake til dit vi kom ifra, altså tilbake til hytta. Få gjort få luta ferdig her. Komme oss tilbake til at det er målet i dag. Så ja, prøv å planlegge neste gang, eller hvor vi skal utforske neste gang. Det er jo hva er dette? Fanken, vi må gjette litt igjen. Skal vi prøve på en sånn feltrasjon da? Vi prøver på det. Det er masse mat, vet du. Så litt vann da. Ja da, vi har hatt en liter med vann. Det er bra. Er det noe oppe her da? Da snart så slukker denne her lampa her da. Men vi har jo mer. Vi har mer, vet du. Er det noe oppe her da? Er den oppe her? Er den oppe her? Er det ikke noe mer å... her! Shit! Det var nesten så jeg skvatt litt der. Øks! Håndøks. Nice! Var det? Stimulerende middel? Nødinnsprøytning av steroider? Gir deg en kort energiøkning. Dere blir så sliten at du kollapser. Bruker du som siste utvei, ja. Ja. Det blir jo kjempe siste utvei, ja. Den er det hvis vi roter oss plutselig bort og ikke finner veien. Så kan vi i hvert fall kjøpe oss litt tid.
Da vil du kollapse dette her, slutt. Er det noe bord der også? Ja, gud fanken. Å, V. Enda mer. Nice. Oi. Her ligger det noe. Hundemat, ja. Fy da. Og salte kjeks, selvfølgelig. Jeg er veldig glad i disse salte kjeksa i Kanada, altså. Nå må vi fylle på den dritten der. Hvordan gjør vi det, da? Utforming? Nei. Dagbok, ja. Nei. Her? Nei. Det er sikkert innpå her. Her, kanskje? Vi har en annen stormlampe, da. Vi har den der. Hvis ikke den vi har brukt. Den er tom. Kan vi bruke den, da? Da bruker vi den. Den skrur vi på. Sånn. Da skal vi hemmet over. Så får vi se. Får vi lagt ifra oss alt det vi har finnet her, og så når vi, og så ser vi hva vi gjør. Kanskje vi skal planlegge hvor vi skal gå neste gang. Å, det er så skummelt her. Skikkelig sånn creepy følelse. Oh. Masse ulyder og sånn. Oh. Oh. Nå får vi bare komme oss vekk herifra. Sånn, det var hyggelig å være her. Takk for besøket. Så drar vi herifra. Nå vet du. Kalt er det ut da. Minus 2019. Dette skal gå. Dette skal gå så fint. Bare legge fra oss denne nå. Den trenger vi ikke nå. Nå er vi noen kråker igjen. Hvor er du med da? Hallo? Synes jeg hører noe fælt av uling. Jeg tror det er den veien der. Vi skal gå... Tror det er innover der vi skal gå når vi kommer til neste kart. Så vi skal jo bortover her igjen. En dag. Hvor er det så kråken den da? Der er det bortpå. Noe som er døve bortpå her. Nå er det ikke noe dyr nedpå der noe mer. De har noe godt. Kanskje de er her. Nei. Her sirkler de rundt. Her ligger den. Han så ikke jeg i går. Shit, ass. Et nødbluss som skyttes fra en signalpistol. Oi. Får man tak i signalpistol, da? Den trenger jo ikke vi. Men den går han kanskje å bruke til å skremme ulv og bjørn og sånt med, kanskje? Hva faen? Det gjør det. Visste ikke at det var nødbluss i spill her. Det er ganske kult, da. Det er jo jækla tøft. Her er flere kråker bort på. Her ligger det... et dødt dyr bort på. Den lå ikke der i går, tror jeg. Han er kald nå. Fy faen. Han fryser også. Det som er så dritt når de begynner å fryse så gærlig, så blir de bare kjempesliten, vet du. Så de driver mest og sover enn det vi flyger ute. Og frossen her da. Frøser noe jækelig. Åh. 5 minutter da.
Bruker ikke så mye da. Oh shit, skinnet tar 45 minutter da. Jeg tror ikke vi kan gjøre det nå. For da fryser vi oss ihjel. Det der. Må nok gjøre det når det blir litt varme. Fy. Det er minus 32 kuldegrader. Fy fader. Her er bare løpet. Er det noe ved og sånn rundt der? Kanskje ikke. Åh. Nei, det må jeg sette meg fast. Åh, shit! Fuck! Shit, fuck, her er du, vet du. Helvete. Får bare ligge her. Shit. Fuck. Hold etter barsatt, din jævla. Ulvfaen. Håper han slutter å løpe etter oss. Tror ikke det er så veldig lurt å snu seg i løpet. Begynner å løpe. Faen. Får dere etter meg nå, vet du. Dammit. Fuck. Fuck. Dammit, fader, at jeg ikke følte meg der også. Så han ikke heller, vet du. Fader. Hoi. Nei, fuck. Fuck. Come on. Tok jeg, åh. Dammit. Fuck. Ok, her må vi gjøre noe ting. Blodtapp, ja. Behandle og sår. Come on. Behandle sår. Sånn, come on. Fare for hypotermia. No fucking shit. Har jeg ødelagt alle klærne mine? Fuck. Faen, jeg trakte jo på skjøteknappen, men det gikk jo faen ikke av, vet du. Fuck. Håper den har støkket av helvete. Der kommer den faen med alt. Shit. Jeg må løpe deg på hit. Fuck. Løp. Tror vi må bare komme oss tilbake til... den utposten. Ellers så kan jeg... ja, for der er den, vet du. Jeg kan gå opp her. Come on. Ikke se meg. Store stygge ulven. Fy faderen, ass. Trodde ikke at det skulle skje. Der ser man hvor fort ting kan snu. Hvis man ikke følger med, da møter man på disse der. Det er... jeg hadde flaks der at jeg greide å... få ned meg, så hadde jeg døva der. På nett 33%. Faen. Come on. Det er langt av barsatt, vet du. Come on. Come on. Faran. Det er kjempelangt av barsatt. Overlever vi? Det er jo det store nå. Det er det største... et stort problem. Vi har ødelagt alle klaver. Jeg kan ikke se hvordan condition de er på.
Da hadde vi liksom, faen, jeg skulle ha gått den andre veien. Jeg skulle ha gått, tror jeg kanskje skulle ha gått tilbake til den utposten vi var på. Fordi at, tror vi hadde hatt større sjanse da. For da kunne vi ha reparert. Hva var det? Hva er det gjorde? Igjen? Så jeg synes jeg hørte noen ulyder igjen. Shit, ass. Det der ga meg en skikkelig støkker, ass. Det der var ikke helt bra, ass. Ikke bra i det hele tatt. Å, fy fader. Jeg må bare komme seg så fort som mulig tilbake. Tror vi skal greie det, altså. Jeg har trua. Vi må bare forte oss her. Det hadde rart å være ulvbordår her også, vet du. Å, fy fader. Fader da, jeg ikke så den ulven før han så meg, ass. Det var noe jævla dritt. Men dette er jo en del av det å overleve. I the long dark. Å, fy fader. Come on, jeg må forte meg. Ja, jeg vet. Jeg vet. Å, fy fader. Vi må bare komme oss i natt. Vi er her nå. Kom an. Synes jeg hører et eller annet noe sånn. Synes jeg hører ulv overalt ennå. Fy fader, det der satte en skikkelig støkker i meg, ass. Det der var nesten ikke gøy i det hele tatt, vet du. Jeg bare kom oss inn. Jeg bare kom oss inn. Å, fy faen, vi greide det. Oh, yes! Ok, en varmegrad. Fuck. Hva er det vi skal gjøre nå? Vi må sjekke klærne mine. Alt er ødelagt, vet du. Det er så ødelagt, det. Dette er skinnhandsker som de får heller ikke reparert, vet du. Jeg kan ta den handlinger. Ikke reparer den, men stykke opp. Shit, ass. Kan du reparere den da? Den kan du reparere. Ta en halvtime da. Det er litt dritt. Vi prøver. Fiskeredskap, hva faen. Vi prøver, kom an. Ta en halvtime. Vi får opp varme nå. Nå går ikke den der så veldig fort ned lenger. Nå har det den 73%, det er bra. Sokka over oss. Faren får ikke reparert noe. Åja, jeg trenger klott. Har vi ikke det her da? Har vi ikke det en stand her? Er det der? Nei. Her. Hva er det? Kråkefjær, ja.
Da, når vi får der handlinger, så 45 minutter da for å reparere. Bare reparere nå. Vi har ikke noe annet råd nå også. De, 98%, nice. Lua. Jeg må bare reparere. Tar en halvtime. Det får du bare gjøre. Så får vi eta litt, og så drekke litt, og så se om at vi får... Jeg vet ikke. Nå vi til barsatt, vet du. Tip top standard, altså der da. Der så trenger vi lær. Det tror jeg ikke vi har. Tror ikke vi har det. Jeg får legge fra meg noen ting. Det her, for eksempel. Nå får vi ikke lagt noe mer der nede da. Det var fint. Tror ikke nede der heller. Inni her da. Det er masse dritt inni her også. Den trenger vi ikke enda. Masse bandasje. En bandasje med oss. Det er lurt å ha med seg litt i hvert fall. Antibiotika. Bare ta med en tablett. Kaffen vår. Overfør alt. Den. Brekkeren, den tar vi med oss. Vi må se her. Hva det var. Den der, dritten der, trenger vi ikke ta med oss. Trenger ikke alt dette første greiene her heller. Tar det. Sånn. Sånn testet der. Jeg vet at det ikke er så veldig organisert dette her nå. Dette her nå, men det får bare være. Dette er greiene her. Kan vi legge fra oss. Tror du skal ta oss og et... Nei, faen ja. Tror du skal ta oss og et av litt. Hva skal vi ta? Den. Drekker opp den. Og så... tar vi sjokolade. Kan være ordentlig det. Ja da. Vi skal ha noe mer... Vi skal ha mer vatten her enn stand. Legge fra oss høks. Nei, hva er det driver med her da? Inne her, så er vi, tror jeg ikke. Legge fra oss den høksa her. Tror vi skal ta oss og reparere den der riffla også. Var det her? Ja, jerrycan, ja. Skal vi legge fra oss den der. Har ikke brukt for. Ja. Det er meta-greiene også. Nå vet jeg overalt. Den boka der. Ja, jeg tror det holder nå. Så hvis vi legger nedpå nå en times tid. Nå er det tolket ut, for nå har jeg ikke sett hvor mange timer det er hatt. Hvis jeg legger meg ned nå en times tid. Håper jeg overlever. Kom an, vær så snill, bli bære. Kom an. Gikk opp på 18%. Får ikke sett hvordan condition vi er, eller om vi er med skada nå. Det tror jeg ikke vi er. Det er bra. Det er god nyhet. Hva tenkte jeg på? Jo. Kan du reparere den jævla riffla? Den. Handling.
pluss 3%, ja. Det blir ikke så veldig mye mer da. Hvis vi tømmer den først. Sånn i tilfellet vi ikke skyter oss selv. Så vi skal må pusse ganske mye for før den der blir noe bra, altså. Vi må prøve å pusse mer. Vi må bruke dagslys, vet du. Vi må jo bære her nå. Det er såpass. Prøv å pusse den så mye vi kan. Pusser en gang til. Vi hjelper nå. Står det ikke 47%. Det blir faktisk. Se her, så når 4% tilstand forberedet pussing, 4% nå. Kanskje det blir bedre. Fordi at levelen min, eller nivået mitt, går oppover, så hele ferdigheten da, går oppover. Kanskje det blir mer prosenter jeg får ut av det da. Det kan være ganske kult da. Så nå er den på 51, nå er det ganske, nå er det greit. Nå gidder vi ikke det der mer. Ja, men da, Farian, da tror jeg jeg må avslutte episoden her nå. Begynner å bli litt lang også. Den var jo veldig spennende, denne episoden er sånn. Det er jo, det er ikke hver dag det der skjer. Forhåpentligvis så skjer det ikke så mye igjen. Så ja, uansett. Hvis du satte også hjertet litt i hersen med å se denne episoden her, på grunn av den jævla ulven, og at du også likte episoden, så trykk liker. Abonner på kanalen hvis du har lyst til å se det mer til The Long Dark. Og kommenter hvis det er noe du har lyst til å si. Så ses vi i neste episode. Så ha en fortsatt fin dag. Kjole hei, kjole opp. Ha det godt.